Det kan bli en bra film. Så jævla kult at alle kunne bare bounce it så jævla lett i kveld. Eller hva, Anna? Jo. Hallo. Har du lyd? Å ja. Hei. Jeg heter Anna. Jeg fra Hardanger. Og jeg går billedkunst. Og ja, så Alfred Benjamin-museet. Jeg veldig glad for at alle kunne komme i kveld. Jeg må pizza gå i sted. Farkene nå er morte farkene. God kveld, damer og herrer. Denne kvelden skal vi lage pasta. Og hva trenger vi for å lage pasta? For å lage pasta trenger man en kopp mjøl, en klype salt og et egg. Enkelt, ikke sant? Tidenes tur, ikke sant? Ja. Berlin. Dette det vi har ventet på. Høydepunkt i året. Det er 2,5 måneder vi har gått der, ikke? Ja. Det er 11 uker. Såpass, jentesom peiling. Vi må sende et par hilsinger til de som ligger hjemme med svinneblensa. En glass sommer på Starbucks. Det er noe vi skulle... Jeg har med pannen. Vi skal være her som en lærte. Det er en syv såsug. Sigurd vil ha til bort denne kameraet på. Jeg vil høre den greia når man hadde vært på festen. Det var en god del mennesker som hadde vært. Men jeg synes dere var dritflinke. Jeg trodde ikke at det kom til å bli så bra. Jeg trodde det kom til å bli dårlig, for å være helt ærlig. Jeg bare... Men så var det bare dritkult allikevel. Nei, nå må du gi det, faen! Dette er en episk tur, et episk øyeblikk, et episk liv. Så kult! Kan du si to ord om han med brun sånn sportskjorte? Ja. Altså, når du stiller i brun Adidas sportskjorte, ja, og såpass fin sted som det er, ja, så er det utgangspunktet ganske langt. Men se på han da. Se der borte på baren. Ja.
Det er ikke bra det der, altså. Man sitter der alene og ser ut litt stor vindt ut. Det er ikke bra. Can't get laid in Germany! Ja, altså. Nå kan jeg bekrefte at Aksel og Stian er de beste kollegaene i verden. Jævla kriminell, ass! Hør, fløter du meg på jævla rever! Rever, hva må man lære, vet du? Nei! Du er der du skal filme, jeg er ikke sikker. Ja, men jeg var på den tiden jeg var over, så var jeg også under landet. Da var jeg 15 og hun var 35. Sorry, jeg var etter denne. Kløper SM. Pass på hvor du satt det, for jeg skal ikke snakke med. Jeg måtte komme. Sam, gutta. Hæ? Hæ? Klar for deg, Sam? Ja. Ja. Gi dem en sjanse, det går til dem begge. Sverre, vi har reidet rommet for noen som ikke er på rommet sitt. Jeg vet du, det her er... Jeg hadde blitt sparket. Hadde ledelsen funnet ut at jeg satt alle galinger på ett rom. Spesielt deg. Fru Johans... Hans Johansen. Se her, det er sleske smilet ditt, hva er det du kan ta til kvinnfolka når du... Du har ikke mann, du! Ikke få den til den, du! Han som er kjønnssykdommer for før, da. Det er nok nå. Trenger ikke flere. Siste var vel i 94? Dette er mannen min! Banke på fire ganger da, så puler vi etterpå. Nei, du, det der språket her, har vi sagt det. Her, ok. Se da. Jeg vet det, men jeg måtte gå. Så nå går du faen meg pulene, jeg lørfett da. Lørfett da. Annette, de er slengfett da. Hør på. Sånn er lunsjpøse du. Adolfsen, Katte begynte du å bli frekk i kjeften, hæ? Katte begynte du å bli frekk i kjeften, det vil jeg gjerne vite. Hæ? Han ikke snakket på flere år. Men det blir tøff nå, er det for at det er små jenter her? Vet du en ting? You ain't gonna fuck them! Kødder du? Hei! Gå og heng da! Hvordan går det? Hvordan følte du det går? Bra. Ser du ikke det? Det går veldig bra! Ja, nei, jeg ser jo at vi ikke har noen problemer. Neida. Skal jeg begynne med en blogg? Det var veldig gøy med kamera. Og jeg er ganske selvsikker på meg. Jeg er ganske sånn, selvsikker. Og så føler jeg meg ganske kul. Jeg kunne laget en kul blogg, tror jeg. Best av den blogg. Og... Det har jeg ikke lest den da, fordi jeg er giddig. Og ekskjæresten min har en blogg. Den leser jeg ikke, for den er 40s. Hei, Petter Etter. Jeg gillar att kasta sten och en mjuk som en puta. Det är första del. Det är första del. Jag, och när man får sån, jag kan inte sova, för Petter har en smuta. Du, skal du ta på meg, allesammans? Sånn er sangen. Nei, nei! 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 Nei!
var så dårlig. Jeg skal spille en lyst om da. Bra G. Alfred. Kamera, var det ikke det du sa? Ikke nå! Ikke at du kunne tegne. Det er bare fordi det er gøy. Jeg er ikke særlig flink. Og ikke vær så beskjeden. Du er ikke noe flink i det hele tatt. Spiller du bare så får så dårlig respons? Ja, men nei, du er bare. Det er jo akkurat sett Paradise, så du er jo helt immun. Ja, fuck. Aima! Thank you.
Kelly. Hei, Kelly. Alright, 60s. Hallo, 60s! Aggresjon, for å si det sånn. Men de andre begynte med taktikk, og det var, imponerende å se på faktisk med sluttet her. Og for en avslutning, jeg har ikke sett lignende noen gang. Hva sa jeg om taktikk? 22-18. Pent. Er det? Pent, pent. Nå har Andrea og Marco vært inne på rommet en ganske god stund, så jeg skal gå og se hvordan det går med det. Hva som skjer her? Marco har ingenting under. Hæ? Feil å vise buksa. Nei! Ikke om sånn en annen annen strangers writing when I'm in Vi har oppdaget hvert oss selv igjen. Samme som å sitte og prate med en jente med fin utring eller noe. Jupp. Og så bare, gjør det. Hallo? Vi tenker
du skrur av det kameraet en 10 sekunder, så kan du gå ut av rommet. Men jeg føler meg egentlig nå. Anette, kjære, kom inn. Kom inn, skal jeg vise deg med fine klær. Skal vi begynne å låne klærne til ham? Den er jævlig vild. I'm getting my ass handed to me by Universalmannen. Torbjell har overlevd første uke på Folkehøyskolen. Ja. Vi har overlevd alle sammen. Alle har overlevd. Ingen er død. Mildemannen har ikke tatt noen til fanget. Ikke har vi gått oss bort alt for mye. Hva har du gjort for det? Martine, jeg ser ut som skjer eller noe. Hva søt sånn! Therese, snu deg. Vent. Jeg har ikke sett deg. Det går kjempeflott. Det er meg. Og det er min... Skal jeg si det? Det kan ikke gå til det. Det er min band. Min... Beste band. Beste band. Nei, jeg er litt bra, vet du hva? Oi! Vent da, legg hele videoen. Da har vi skrevet kjærlighetsbrev til Ole. Nå skal vi legge det på buta hans. Kom igjen, kom igjen, bli med. Hei, søte Ole. Jeg vet ikke hvordan jeg skal si det, men jeg har ikke klart å gjøre noe annet enn å tenke på deg siden jeg hilste på deg med det faste håndtrykket ditt. Jeg vet, det har gått 5 dager, men følelsene mine sier noe annet. Smilet ditt, og din fantastiske skjerm for de gråeste dagene til å virke som en bare julig dag. Hva da, takk? Jeg minner mye finere, for den var striten. Jo, det er sånn stormparaply. Amandus var en dokkemann, og lange fine bukser hadde han. Ja, film var bra. Fy faen, det føles som en dame. You got the moves! Jeg er på vei til butikken, alene. Alene, så... Det jeg sier er at det hadde jo egentlig vært kult å være stripper. De tar jo ikke av seg alle klærne. De har ikke seksuelle omgang der. Nei, de har ikke det heller. De bare teaser. Ja, de bare teaser litt, og så... Aksel, hva sier du? Tror du det er mange som går? Ja, jeg er redd for det. At det er mange som våger seg over uten å være klare. For et spektakulære... Livsfarlige, holdt på meg her. Da, jeg synes du sånn. Hva med beina ditt? Hæ? Jeg liker solbriller. Takk! Ingunn, hva tenker du? Altså, jeg tenker at jeg ikke kommer til å gjøre det, tror jeg. Men vi får se. Men du har møtt opp da, og du har meldt deg på. Ja, jeg er stolt av det, altså. Så... Ja, det er jo nydelig vær i dag. Og dere? Nei! Du kommer til å gjøre det? Ja. Nei. Hva er det? Slå den av da! Hvor mange kommer til å gå i dag, tror du det? Mange. Ingen. Alle. Kommer du til å gå i dag? Ben av. Ben av. Ja. Ja, helt sikkert. Veldig morsomt. Ja. Ja, det er fint det. Og du da? Det er sånn jente som forlager. Du sier ikke hva jeg heter? Jeg skal hete Markus hvis jeg blir gutt. Og så sier vi sånn, vi skal ta en... Lykke til med det. Ja, for jeg har med dårlig bane. Ja, går det. Frykter intet. Hva? Og dere to? Jeg vet ikke. Hva da? Kommer dere til å gå? Og gledende kul? Mhm. Selvfølgelig. Skal du gå på kul i dag? Ja. Ja? Skal du ta med deg Ellen? Ja. Ja? Bære hun over. Ja. Nei. Så klart. Så klart. Alt for Ellen. Alt for Ellen. Skal du gå? Jeg har tenkt på det, men vi får se. Vurderer det sterkt. Ja, selvfølgelig. Men jeg får se hvor sterk syken er det første året. Skal du gå i dag? Så plagsomt. Hva er plagsomt? Et kaver opp i trynet. Hva er det?
Åh, jeg sto litt lenge på denne beinen. Det var mindre, oi, sorry. Jeg går jo.